På fjelltun så det skirenn. Nei, skirenn. Nei, det som interessen. Skirenn ikke, nei, det gaukrenn, det tradisjonelle gaukrennen som vi har hver skjærtorsdag. Og på grunn til snøforholdene så måtte vi nå finne på noe som ikke betenger at de har ski på fotene. Men det har du med deg, jeg har forstått. Jeg gikk hit med maskinen hit, nei. Så du har ikke, nei. Jeg tog bil det siste biten. Ja, akkurat. Ja, det går an å kjøre løypa vi har lagt opp på da, men vi har rett og slett lagt opp i sånn rebusløyp, både for vaksin og unga og med forskjellige spørsmål. Av mer eller mindre enkel art. Ja, men de skjærger ut dem som best. Selvfølgelig. Men det sommer for hvert år, eller kan vel ikke være det hvis det sommer deltaker om? Nei, det nye spørsmål da, det lurt. Det lurt å ha nye spørsmål. Så i år det litt sånn finurlige spørsmål for vaksinene i hvert fall. Så de skal få lov til å bruke litt sånn matematiske kunnskaper og andre kunnskaper da. Så det vi jo spent på. Hvordan det... Jeg står unna en øre. Skal du holde deg unna her? Ja, det hvis den direkte dummer seg ut, det er jo ikke artig sånn. Neida, neida. I bunnslat og påske. Du vet, det er påske her, så er det ingen som dummer seg ut. Ja, det er bare for å ha det artig, og så er det uhøytydelig å trekke i premie. Alle får premie. Alle får premie. Spesielt blant ungene. Ja, det er noe lurt. Men er det du sett med dataen, sier jeg, du, og er det sånn datatiltaking også? Med brikker og greier? Nei, altså henne rett og slett bare registrering da. Jeg har ikke, vi har ikke noe tidtaking. Henne er det kun kunnskaper det dreier seg om. Og ikke annet. Og opp med deg så setter jeg en som har skrevet opp navnet på dem som... Nei, kanskje du deler ut ark? Du? Nei, jeg deler ut alle spørsmålsarka, ja. Men for unger og barn og så er det hengt opp noen gjenstander rundt omkring som de skal ha tid på å lete i da. Ja, og her er det stadig folk som melder seg for, sier jeg. Ja. Men vær så god. Hva er det kostet for nå? Da. Det er vel barneoppgaven, altså det skulle du se. Og så var det noe spesielt som skjedde 5. juni 1978 kl. 12.34. Hva var det? Ja, sikkert i solforvirkning eller noe sånt. Nei, det er en del, så jeg... Ja. Det står stilt. Det ble solsam oppe i Solia. Og folk er ivrig opptatt. Marka bygdingene, de har sine spørsmål å gruble på. Og jeg lurer meg til å bli med jeg også. Og vi blir ikke det start enda, nei. Hos dere så skal vi skal komme i gang med tilbetang så fort som mulig på scenen her. Jeg tror vi har noen gutter som har lyst til å spille litt for dere. Stemmer det, stemmer. Og Kjell Magne og Helge. Ja, de har lyst til å spille litt rart. De spille på kjørasjonen her i går. Og det viser meg ikke sånn, til hvert fall en del når det står igjen, så vi får litt av musikker på scenen. Det kan jo i og for seg gjøre så når det passer dere. Når vi har fått tråkket ut kaffe og etter litt drøgget, så kan vi spille litt drøgget, og så kommer vi tilbake med kremutdøgget som snart og blir helt klar til det. When it's over now, you wanna stay. Live your life with me, the Scandinavian way. Meet me in Stockholm, baby, we'll mess around. Take a real snowboat to the sea. Hva er det du helt på å røre i nå? Det var lakskaus. Ja, er det både lakskaus og rømgrøt? Rømgrøt har vi her. Ja. Kjæreskul. Og den er litt spesiell, den kanskje? Det er hårfjell lakskaus, og den er spesiell. Ja. Den hemmeligheten sier vi ikke. Men det er jo sikkert det går an å se, da. Men det går an å smake, hvis du... Ja, kjenner jeg på smaken, ja. Men jeg er det. Det er jeg. Hvor er mange år har du gjort på deg, Molde, da? Med det her, her på Tyskland? Jeg har ikke holdt på så fryktelig mange år, nei. Men det er mange andre som har holdt på mange år. Ja, men det er jo noen som må overta. Ja, det er det, skjønt. Så jeg...
Jeg kan ikke kalle meg fersk, men jeg har holdt på i noen år, ja, men noen må nå stå på for det. Det viser seg at den fasiten vi har, den ikke helt i samsvar med dem som mener de har en hel fasit selv på deres spørsmål til dem som vaksin. Da får vi nå se da, hvor uenig vi blir, og det blir slåssing en ting vi fører enn det jeg håper ikke det blir da, men at vi prøver å bli enige om et svar i hvert fall, og det er i hvert fall ikke tvil om hvem som har svaret og hatt flest rette svar til dem som vaksin. Det er ikke Knut Olavang, for han ga seg. Han fikk det et svar, og så lever det ikke ni. Stemmer det, Knut Olavang? Jeg skjemmes til å være som svigersønnen min. Men, sånn er det. Det blir postvel. Skal vi gå gjennom her for ungene nå, og der var det. Vi skal se litt på, altså vi rangerer ikke noe hvem som er best og dårligast til ungene. Det skal vi gjøre med vaksinene, ja, men ikke med ungene. Alle sammen får seg en quick lunch og jappen sin. Det er premien. Det skal alle sammen få. Jeg tror vi går gjennom her. Skjer de det som er bak på veggen der? Er det en Super Mario? Ja. Jeg er en leken og god når vi danser. Jeg er kvinn og lupina og kvinn og god. I min kjære stad i gul, selv om åren flyger av sted. Jeg er leken og god når vi danser. Så god som Gud. Det du som min og elsker meg, så god som Gud. Jeg har min dag her hos deg, jeg sier det kvar en mål. Det blir finere år for år, og all den varmen som jeg får, er god som Gud. At du blitt som en sol, når det regner. Jeg glad når du drikker dine blod. Samme klare tid å se nye veier viser gå. Du vil bli som en sol når du regner. Så god som du er du som min og elsker meg. Så god som du. Og jeg sier det kvar en mål. Du blir fin hver år for året.